Det fint. Ja, fordi tusen takk for invitasjonen, Vegard. Det var veldig hyggelig. Det var veldig hyggelig at det var så mange som var her. Jeg skal snakke da om oppdragerstil, som dere ser. Og disposisjonen for foredraget ser sånn grovt sånn ut. Hva slags oppdragerstil forebygger utviklingen av atferdsproblemer hos barn og unge? Jeg skal si noe om den visjonen jeg hadde for mitt doktorgradsarbeid. Jeg skal snakke litt kort om mye problemer der i Norge, årsakene til problemene, og ikke minst da viktigheten av oppdragerstil i hjem og skole. Jeg skal gi noen praktiske eksempler fra eget program. Jeg skal også vise et lite videoopptak som illustrerer noe av det jeg vil snakke om, og jeg skal også vise et lite hull på en lydbok. Men først, så skal jeg, før jeg sier om visjonen min, så skal jeg ta et praktisk klinisk eksempel, som jeg skal si to eksempler, veldig korte. Jeg jobber nå som privatpraktiserende psykolog og har også noe undervisning på Universitetet i Oslo. I min private praksis så har jeg et kasus som jeg har lyst til å dele med dere kort, og som jeg tror er litt illustrerende. Det er en gutt som er 14 år. Jeg har hatt faren hans i behandling en tid. Foreldrene har nylig blitt skilt. Denne gutten har da reagert med å isolere seg på rommet. Han har trekt en svær rullgardin på vinduet. Han vil ikke snakke med faren. Han kommer ikke ned og vil spise. Han vil overhovedet ikke være snakket med å gå til psykolog. Han har begynt å komme for sent på skolen. Han har skulka skolen nå. Og på treningen han driver med fotball, så har han da fått reprimander av treneren. Han har fått den siste advarselen om at han kanskje må slutte. For han har vært i opposisjon til ledelsen. Så faren føler seg fullstendig maktesløs. Han blir sint hvis han bare går inn på rommet hans. Og føler seg, hva skal han gjøre for? Noe av svaret på hva faren gjorde i dette tilfellet kommer jeg tilbake til senere. Jeg skal ta et annet, mye mindre dramatisk eksempel som illustrerer noe av det vi snakker om. Det handler om en situasjon i barnehagen. Jeg har en datter som har jobbet en del i barnehagen. Et vanlig eksempel er da, som hennes illustrerte meg, det er en 4-åring som står oppå en kommode og leker. Og personalet sier du må gå ned, og folk klarer hvorfor du går ned. Men noen barn går ikke ned allikevel. Hva gjør da dere som voksne? Det er to dilemmaer som jeg skal svare på litt senere. Jeg skal si litt da om den visjonen jeg hadde fra mitt doktorgradsarbeid. Jeg skal si litt mer om det programmet senere, men bare visjonen. Altså, jeg har i korte trekk først undersøkt om et program for lærere, hvilke forebyggende på elevenes atferd. Altså, det er bare lærerne til elevene har fått et program som går over ett år, og så har jeg sett hvilke virkninger de har på elevene. Men før det, så skal jeg si litt om den visjonen jeg hadde for mitt arbeid. Skal vi se, kan vi ta den? Dette er min visjon. Visjonen for arbeidet med å forebygge atferdsproblemer er å internalisere en instans i barnets personlighet som reagerer positivt når det gjør noe riktig og negativt når det gjør noe galt. Dersom foreldre og lærere gjennom oppdragelsen lykkes og utvikler denne egenskapen, vil eleven arbeide like bra enten læreren er til stede eller ikke. Arbeideren vil arbeide like bra enten sjefen er til stede eller ikke. Sjåføren vil holde fartsgrensene, enten det er videobokser eller ikke. Og individet vil avstå fra volds- og vinningskriminalitet, enten politiet er til stede eller ikke. Det er denne internaliseringen som er min store visjon. Hvis dere tenker litt over det, fra jeg var ung og til nå, så har det skjedd noe dramatisk. Da jeg sier til studenter på Blindern, da jeg kommer og underviser deg, så alle dør lockt. Alle er lost. Det er det første jeg sier. Det andre jeg ser nå, før jeg vokste opp, det er vekter overalt. Hvorfor det? Fordi vi har mislykkes i denne visjonen. At vi ikke har indre greid å skape indre kontroll, så er vi helt avhengig av ytre kontroll. Så hvis vi skal se litt personlighetspsykologisk, hva er det denne visjonen egentlig dreier seg om, hvis vi begynner å se på hva personlighetstestet måler?
Den mest, verdens mest brukte personlighet er Big Five. Det er en femfaktortest. Det er fem store faktorer som vi kan skille grovt mellom personer. Det er fem store faktorer. Mange sikkert kjenner den Big Five. Jeg bruker den systematisk i min privat praksis. Og det er to sånne hovedversjoner av den i Norge. Det er Engvik-versjonen som jeg bruker, altså Neopi. Den siste er mest vanlig. Denne internaliseringen som jeg snakker om her, den faktor 3 er det som er nærest knyttet til denne internaliseringen. Det kalles da consciousness, eller samvittighetsfullhet på Big Five. Det er denne egenskapen som vi søker å utvikle. Hvis vi ser på en del empiriske undersøkelser, alle kan se det nederste, kanskje vi skal ta disse, alle se det nederste delen av transparangen. Jeg har sett på to undersøkelser av skoleelever, ikke så høyt. Skoleelever som skårer høyt på denne consciousness-faktoren, de gjør det svært godt på skolen. Det er en sammenheng med skoleprestasjonen på 0,70 ifølge Digman. Hvis vi ser på jobbfungering i voksne, så er det den faktor som best predikerer godt fungering i jobben. Hvorfor det? Det er de som er indre regulerte. Det er de som gjør det de får beskjed om, enten arbeidsgiveren er til stede eller ikke. De som jobber selv om læreren er til stede eller ikke. Så vi skal si litt sånn, mitt mål med min barneoppdragelse, det er det at det er ikke det at mine barn skal gjøre det jeg sier og ber om, da jeg er til stede. Mitt mål er at de skal gjøre det den gangen ikke er til stede, at de skal foreta det riktige valg. Og de er voksne, så står de overfor masse fristelser, mye mer enn det som er vanlig før. Det er masse distraksjoner og fristelser. Vi snakker om rus, kriminalitet og andre ting vi kommer bort til. Da ikke er det stedet, så skal de ha med seg den bagasjen som gjør at de treffer de riktige valg i livet og ikke de dårlige valgene. Det er visjonen. Jeg skal ikke gå så mye inn på hva atferdsproblemer er. Vi skal bare veldig kort si at vi må skille mellom barn som viser atferdsproblemer og barn som har atferdsproblemer. Når vi snakker om atferdsproblemer, så snakker vi om det som er stikkord, det er ikke samarbeidende. Altså ikke samarbeidende, altså barnet samarbeider ikke i skolen mellom å følge klasse og skolereglementet. De samarbeider ikke. Altså at en barn med ADHD er impulsiv og går fra plassen, og så sier læreren, jeg kommer tilbake, og så setter eleven seg, så er det ikke, jeg kaller ikke det atferdsproblemer. Det er det han ikke gjør det, han vil ikke gjøre som læreren sier. Akkurat som denne, min tenåring, han vil ikke sette seg ned og spise frokost sammen med faren engang. Han vil overhovedet ikke snakke om å gå til behandling. Det er atferdsproblemer. Ikke samarbeidende. Vi snakker om milde atferdsproblemer og alvorlige atferdsproblemer. Neste foredragsholder har skrevet litt kort om hva slags typer atferdsproblemer som finnes ifølge lærere som lærere mest sliter med i Norge. Det er 3661 lærere som er spurt i denne undersøkelsen. Men veldig kort her så er det de daglige problemene som er listet opp. Det er milde, og så er det alvorlige problemer. Og vi ser her at det lærere daglig sliter med, det er helt klart de milde. Se på den lista her, og det som er det største problemet lærere sier, det er snakking utenom tur. Et annet stort problem er forlate pulten utenom tur. Det som er det store problemet daglig, det er slåssing mellom elever. Skal vi se. Hvis vi skulle forsøke å snakke om forskjellen på de som viser atferdsproblemer, de som ikke følger klasse- og skolereglementet, og i skolen så er det ofte definert i forhold til læring, altså atferd som hindrer lærere å undervise, hindrer medelever å lære, og hindrer en selv å lære. Det er sånn stikkord. Og det er noe annet enn det internasjonale diagnosesystemet, sånn som de definerer atferdsproblemer. Der har vi de to vanligste, altså trasslidelse, oppositional defined disorders og conduct disorders. Vi har også ADHD og Tourette, med en del andre. De er definert, det er de som har atferdsproblemer. Og en
en av de viktigste forskjellene mellom de som viser og de som har, er at de som har, de har atferdsproblemer både i hjem, skole og samfunn. Mens de som viser kan bare ha problemer på skolen, men ikke i hjemmet, og ikke på fritiden. Men de som har en med ADHD, har ikke bare skolen han sliter. Han sliter også hjemme, og han sliter også på fritiden. Så en fellesnevner for de som har atferdsproblemer, det er en manglende indre regulering av atferd. Og jeg har overforenklet dette her nå, og så sagt oss prøv å sette inn i barnet. Hvis vi skiller de to hovedtyper av barn, eller faktoranalyse, ifølge Aschenbach, så er de med internaliserte problemer, og de med eksternaliserte problemer. Og det er, for de er viktig å skille, for de krever forskjellig behandling. De internaliserte, det er angst, depresjon og psykosomatikk, for eksempel. Dette er atferdsproblemer og kriminalitet over i det eksternaliserte problemet. Så det er to hovedskiller. Hvis vi ser psykoanalytisk på det, ifølge psykoanalytisk strukturteori, så handler det om et svagt overjeg eller et sterkt overjeg. Jeg vil heller kanskje bruke strengt overjeg, slik at det har ikke den indre samvittigheten, consciousness, som er utviklet her. Derfor så vil det som ser nederst der, de trenger derfor ytterregulering av deres atferd i lang tid, det som ikke har den indre reguleringen. Konkret betyr det at de voksne var til stede i de ulike situasjoner, slik at de kan gi umiddelbare reaksjoner på positive og negative elevoppferd. Hvis de ikke har den indre reguleringen, så er det avhengig av ytre regulering. Vegard, jeg skal ikke bruke mye tid på det, men så er spørsmålet om, har vi et problem i Norge? Hvis jeg sier på de som viser nå, ikke har problemer, viser veldig mange barn atferdsproblemer i Norge i forhold til andre land. Før så visste vi ikke det. Nå har vi disse internasjonale undersøkelser som jeg tenker på PISA. Den kom i 2000, den kom i 2003 og 2006, tre ganger. Hva viser PISA-undersøkelsen om atferdsproblemer? Det inneholder faglige ting, mange spørsmål, men det inneholder også spørsmål om atferd. Det er elevene selv, 15-åringer, som 265.000 første gang, elever som ble spurt i 32 land. Hvordan er det Norge kommer ut der sammenlignet med andre land? Det er som Vegard sier, dette her er jo ikke noe hyggelig lesing. Og nå beveger jeg meg på samfunnsnivå. Dette handler ikke om enkeltlærere og enkeltskoler, det handler om på samfunnsnivå. Vi ser i 2000 så kom Norge ut nest dårligst, altså var nest mest problemer av alle land som deltok. Da skulle jeg tro at det var et ramaskrik i hele Norge. Tre år senere var aller mest problemer. Jeg synes det er merkelig at det ikke har vært større publisitet og stadig mer snakk om det. Hvis vi ser på nasjonale undersøkelser, så synes jeg den siste undersøkelsen til Peder Haug er interessant, for den er basert på observasjon. Han finner at 50% av tiden på barnetrinnet brukes til ikke faglig rettet undervisning. Altså 50% av tiden brukes til annen ting enn undervisning på læring. Og denne elevundersøkelsen så viser at svært mange elever som er spurt, det er litt, jeg synes denne undersøkelsen er litt dårlig metodisk, men de i hvert fall veldig mange, hele 80% sier at de ofte ikke hører etter hva læreren sier. På grunn av at vi kan godt si at barn som viser i atferdsproblemer er undervisningsuforenlig atferd, så vil det da være slik at vi må se regnene, uansett hva empirien sier, så vil det være ulogisk å tenke at hvis 50% av tiden brukes til ikke faglig rett undervisning, så gir dette seg utslag på faglige resultater. Ja, vår svømmer, Dale Oen, han spurte mye han trente. Han sa 365 dager i året, 34 timer i uka. Hadde han brukt 2 timer i uka, så hadde ikke han. Slik at det er en sammenheng hvor mye innsats blir brukt i forhold til faglige resultater. De fleste har sikkert sett på PISA, og det var da statsministeren som reagerte sterkt på de siste PISA-resultatene som
var dårlig faglig sett. Vi ser at Norge under OECD-gjennomsnittet i alle tre fag, og vi har ikke minst det som bekymringsverket, er faglig tilbakegang i forhold til de to andre PISA-undersøkelsene. Og en leseundersøkelse som hvorfor blir gjennomført, så viser det at Norge kom på 35-40 land. Hvis vi kan forsøke å forstå dette her, så kan vi si at ja, har det blitt verre i Norge enn før? Eller var det like mye problemer før som nå? Eller har det skjedd noe, og hva har eventuelt skjedd? Jeg har sett litt på kriminalstatistikken, og hvis vi ser litt over store tidsimpaller, så kan vi se om utviklingen. Det er så vanskelig å se utviklingen, for den går gradvis. Hvis vi ser litt over noen store perioder, så kan vi se nærmere et mønster. Og jeg har for moros skyld sett på kriminalstatistikken i Norge på slutten av 50-årene til begynnelsen av 90-årene, for å se hvordan utviklingen har vært. Hvorfor har jeg sett på kriminalstatistikken? Jo, fordi det er en sterk sammenheng mellom tidlig atferdsproblem og senere kriminalitet. Det er en sterk sammenheng mellom tidlig atferdsproblem og senere kriminalitet. Sannsynligvis er det enkelt forklart. Atferdsproblemet handler om at elever som ikke følger sentrale regler hjem, skole og samfunn. Kriminalitet er ikke noe annet enn ekstrem variant og ikke følger regler. Der følger man ikke lover og forskrifter. Volds- og vinningskriminalitet er jo det ekstreme variantet av det. Så la oss se på det, og har det blitt noe mer kriminalitet i Norge? Historisk statistikk er relativt pålitelig. Den viser at vi har hatt en økning, femdobbelt økning, når det gjelder voldsforbrytelser fra slutten av 50-året til begynnelsen av 90-året. Vi har hatt antall vinningsforbrytelser, har økt med syvdobbelte. Uansett statistikk, og det er så dramatiske tall, så har det skjedd en negativ utvikling. Altså hadde det vært dobbelte, så hadde det vært ille nok, men det er femdobbelte og syvdobbelte, så er det mye. Og jeg har diskutert med studentene, kommer det fra at etterforsker får mye færre, mer eller mindre før. Jeg tror ikke det er sånn at etterforsker så forferdelig mye mer enn nå enn før. Les media sånn at hvor frustrerte hytteeiere som får innbrudd og sånn, når politiet ikke får tid til å etterforske saken. Så jeg tror ikke det er forklaringen. Men la oss se litt på en annen interessant undersøkelse, Ottar Hellevik, som jeg synes er litt interessant. Og det handler om respekt for regler, for det er nært knyttet til ansvarsproblemet og kriminalitet. Han har, Ottar Hellevik, han har gjort noe interessant. Han skriver en bok, Nordmenn og gode liv, og da spør han barn og voksne, ikke barn, voksne i forskjellige aldersgrupper, om noen sånne forskjellige spørsmål, blant annet moralske spørsmål. Man spør blant annet, hvis du får, jeg har tatt et eksempel, hvis du får igjen for mye i butikken, vil du da si fra, hvis du får igjen 100 da for mye i kassa, vil du da si fra til hun som sitter i kassa? Da svarer altså bare 25% av 15-19-åringer at de vil gi igjen pengene, at de sier fra og gir tilbake den 100-lappen. Men hva svarer da folk i min aldersgruppe, 50-åringer, de sier at 84% svarer det. Nå skal det være et forbehold at selvfølgelig, som dere sier her, at ja, hva vil jeg svart? Jeg var 15 år, og det var helt rett i det. Det er ikke sikkert jeg vil svare det samme. Sannsynligvis helt sikkert ikke. Men det som er tilfellet er at jeg ser at det er en dramatisk forskjell. Det er en dramatisk forskjell, og det han ikke har vist her, det er at han har gjort de samme spørsmål over 10 år, og da viser det at det har vært en negativ moralsk utvikling, som han kaller det. Så hva er grunnen igjen til disse problemene i norsk skole? Og da er det vanlige spørsmålet, er det da på grunn av ressurser? Vi skal heller ikke bruke mye tid på det, men jeg har sett på stortingsmelding 2003-2004, eller lærertetthet, så ser vi at i Norge, blant det femte største lærertetthet av 29 OECD-land på barnetrinnet, og aller høyest tetthet på ungdomstrinnet. Det er kanskje veldig overraskende i forhold til hva vi leser, men det er i hvert fall stortingsmeldingen hvor det står det. Når det gjelder teknisk utstyr, så har jeg sammenlignet Finland, for Finland er helt på topp når det gjelder PISA. De er aller best av alle land i matematikk og naturfag, og nummer to i morsmål.
Så sammenlignet det fordi at vi har for lite databruk i norsk skole? Nei, se at finnene har 3% og Norge har 17%. Så det må være andre forklaringer, har jeg tenkt, enn at disse problemene i norsk skole. Ja. Når vi skal se på årsaker til atferdsproblemer, så det veldig vanlig for vi å tenke mer individuelle årsaker hos eleven. Men det en rekke forskjellige faktorer som bestemmer hvor mye atferdsproblemer en skole har og en elev viser. Det en rekke faktorer som påvirker elevens atferd på skolen, akkurat som det både i og utenfor skolen. Jeg har bare tatt med noen av disse faktorene her, og for å illustrere. Vi kan begynne veldig sånn kort da, med de genetiske, temperamentsmessige personene som er i forhold. Eleven. Eleven, det helt klart en viss sammenheng mellom mye atferdsproblemer enkelt hvis vi ser på individnivå. Hvis vi begynner å se på en del andre ting, det samarbeidet med eleven hjem og skole. Hvis da for eksempel foreldre negative til lærerens undervisning, så vil vi kan si at det blir en veldig håbløs oppgave for denne læreren. Vi kan godt si, min forklaring, forståelse at elevene kan leve ut denne negative innstillingen forhold til læreren på skolen. Det blir en håbløs oppgave for denne læreren. Vi kan snakke om, ikke minst, dårlig fysisk og sosial tilrettelegging for positiv elevatferd. Det skal jeg gi litt eksempler på, hvordan det vil se ut. Elevene kan mangle et konkret program for hvordan de skal lære positiv elevatferd. Altså skolen mangler det i ulike situasjoner. En dårlig relasjon mellom lærer og elev fører at eleven ikke samarbeider om følger klassereglene. Dårlig relasjon. Skal vi se en negative normer, ser dere bak i seg nese. Negative normer innad i klassen, opplærings- og veiledningssystemet. Mangel på koordinering mellom alle de rådgivningstjenester som har med skolen å gjøre. Jeg tenker på skolehelsetjenesten, PP-tjenesten, barne- og ungdomspsykiatrien, veiledningstjeneste og så videre. Det som har skjedd, ifølge mine erfaringer mange ganger, det jeg kaller søskensjalusi. Det mangel på samarbeid og koordinering. Hver enkelt arbeider uavhengig av hverandre, og da blir det veldig vanskelig, akkurat som foreldre, og akkurat som barn kan konkurrere om foreldrenes kjærlighet. Så konkurrerer disse og misunder på hverandre om sentrale skolemyndigheters kjærlighet, for å si det sånn. Og da blir det en veldig dårlig fungering, slik at det mangel på koordinering. Vi kan se på, det mangel på sentral evaluering av skolens faglige atferdsmessige elevresultater, hindrer systematisk oppfølging. Sånn har det jo vært tidligere helt til det siste, hvor vi fikk disse nasjonale og internasjonale prøvene. Det siste som jeg vil da rett oppmerksomhet, ideologier for barneoppdragelse, mer enn forskning, styre, praksis. Og det det jeg skal bruke resten av tiden på. Jeg har skrevet da om dette, både i min avhandling og to artikler. Og hvis vi skal prøve å forklare ideologiene, så det da min påstand at vi i Norge rundt som 1970 endret noe av ideologien for barneoppdragelse i Norge. Og det jeg påstår da at vi har basert oss etter det på en sånn ikke-dirigerende lederstil i Norge, hvor elevene i stor grad må ta ansvar for egen atferd og egen læring. Når barn får ansvar for egen atferd og egen læring, så velger mange det som gir umiddelbar behovstilfredsstillelse. De velger da å leke fremfor arbeidet, og på hjemme så velger de TV fremfor lekser, som eksempel. Jeg skal si litt om hvorfor jeg tror denne ideologien, ikke-dirigerende lederstilen, kom. Jeg tror vi hadde, som mange har sagt, på 50- og 60-tallet, hva jeg vil kalle en sånn autoritær skolesystem. Man så på eleven som undertrykt under en autoritær pedagogikk. Akkurat som arbeiderklassen var undertrykt under kapitalismen. Og man ville da frigjøre elevene fra denne autoritære undertrykte pedagogikken.
Og da innførte man et begrep som heter dialogpedagogikken. Det skulle være en likeverdig relasjon mellom lærer og elev. Og da har vi alle de ordene med medbestemmelse, forhandlingsbarna, demokratisering og så videre, som veldig mange positive begreper i. Som har veldig mye positivt, ikke misforstått det. Og det pedagogen gjorde var å anvende de teoriene psykologene bruker i individualbehandling av voksne, det anvendte pedagogene på pedagogikken. Slik at Fritz Perls gestaltterapi ble til konfluent pedagogikk. Carl Rogers klientsentrerte terapi ble til aktiv lytting, og ikke minst William Glassers realitetstilgjengelig terapi ble til involveringspedagogikk. Så det som er felles for det som er den store forskjellen mellom disse to ideologiene som vi fikk fra før og nå, det kan illustreres ved forskjellen på en behavioristisk og humanistisk barneoppdragelse. Levine og Nolan har spesifisert hva dette konkret innebærer. Nå det jo sånn at ingen det ene ytterligere på det andre. Mange vi kan snakke om grader av disse dimensjonene, men som prinsipielt så det da min påstand at humanistiske ideologien har dominert siden 1970-tallet. Og spesielt ser vi den ikke-dirigerende lederstilen som har dominert. Eleven har ansvar for kontrollering i nattverd, men den tanke- og følelsesorientert. Da tenkte jeg skulle vise en video, og det var fra NRK-program, hvor det ble vist i nordiske land, så ble det gjort slik at en lærer fra Norge skulle bytte med en dansk lærer blant annet. Og den danske læreren har da en ideologi som illustrerer, etter min mening, ganske godt en ikke-dirigerende lederstil, hvor elevene skal ta ansvar for egen atferd og egen læring. Og vi skal se noe av resultatet på dette her, men vi skal bare se på et kort utdrag fra denne videoen. Er det klart da med videoen? Bare ta vekk den fra slagen. Skal vi se. Jeg håper at det virker. S. Groben. Lever en graf. På engelsk. Graf ligesom Eminem. På engelsk. Om skrive. Okay? Er I klar så okay? Godt. Alle dem, som arbejder i par, de skal lave et lille drama om skrive. Okay? Off you go, everybody. Og så laver du et lille om skrive. Ikke oversikt over hvor eleven i landskapet. Hun har dermed ikke mulighet for å gripe inn overfor de elever som trenger bistand. Vi ser her at det var lille utsnittet her, at det blir vanskelig for de å ta ansvar for egen atferd og egen læring. Vi ser bare et kort eksempel på det. Til læreren. Hvad det? Hvad laver du?
ser også at det blir en såkalt reaktiv, altså det er ikke en proaktiv, men til skapt et miljø hvor det gjør at vedkommende får etterskudd om å reagere på negativ atferd. Det ser meget dramatisk ut. Ikke værdigt. Kom så. Og der skal jeg stille derinde nu. Jeg synes, det er lykkedes at sætte et gang for dem. Der er mere gang i dem, der er mere energi. Til også at tage fat i arbejdet. Nu. Desværre, hvis man både skal give slip, og så være i kontrol. Det er meget, meget spændende at se, hvordan I har lavet jeres små klasser rundt omkring. Og jeg synes, der er kommet lidt mere gang i det. Der er mere energi. Kan I mærke, at det er sjovt? Ja. Godt. Tænker skal arbejde med drama igen i dag. De skal gå helt ned. Og der skal ikke være larm eller noget. Vi skal arbejde. Det var den danske læreren. Nå skal jeg bare se den norske læreren som overtatt hennes klasse. Og da, etter min mening, så illustrerer det hvordan resultatene av hennes teorikk gir seg utslag på klassen. Det er den norske læreren som overtatt hennes klasse i Danmark. Skal bare se kort utdrag på hvordan situasjonen er der. Kan jeg få litt oppmerksomhet. Så nå lager vi og spiser mat. Forrett, hovedrett, dessert. Grøt, laks, vaffel. De som ikke spiser grøt og laks, får ikke vaffel. Og så er det ikke rigtig meget, men det er jo selvfølgelig også meget godt, fordi det er så godt, at vi får forskelligt. Vi vasker hendene våre. Kan vi høre etter? Det blir ingen mat. Det går altså ikke. Det er en grei situasjon for den her, da. Ja. Så hva er det jeg påstår har skjedd? Hvis vi prøver å si hva er det denne læreren prøver på, denne første kvinnelige læreren, det er etter min mening, det er da en ikke-dirigerende lederstil, etter min definisjon, og hvor elever i stor grad ansvar for egen atferd og læring. Og da velger, og noen barn har da en manglende indre regulering av atferd, derfor så er det ikke stand til å ta det ansvaret. De trenger ytterregulering, hjelp og bistand. Så hvis vi kan si sånn grovt, utifra psykoanalytiske termer, teoretisk, hva er det som er galt ved en sånn oppdragelse? Psykoanalysen har kalt dette lystprinsippet. Det betyr at mange har sagt det, at hvis de skal gi barn umiddelbar behovstilfredsstillelse, med en gang skal de få det de vil ha, med minst mulig motstand, så kalles det da lystprinsippet. Og mange kaller det det samme som curlingprinsippet, altså curlingoppdragelse, altså den i analogi til idretten, hvor de skal ha minst mulig motstand. Barn skal få det de vil ha, også med en eneste gang. Det er da analog til små barn, babyer, som skal ha en lystprinsippedagogikk. Veldig mange vil i hvert fall mene det. Det skriker, så skal det få brukt med en gang. Det som er psykoanalysens prosjekt for en sunn personlighetsutvikling, det er å gå fra lystprinsippet over i realitetsprinsippet. Det vil si at barn må utsette behovstilfredsstillelsen av hensyn til andre personer og situasjoner. Evnen til å utsette behovstilfredsstillelsen er et sentralt aspekt ved egostyrke og er ifølge psykoanalysen av største betydning for en sunn personlighetsutvikling. Altså, barn må lære å utsette behovstilfredsstillelsen. Freud sammenligner jo ego og id med henholdsvis en hest og rytter. Og hesten er da id, altså driftene.
følelsesmessige driftene i personligheten, mens ego er der rytteren. Hvis du har et svagt ego, så er det som å sitte som en rytter som overhovedet ikke har kontroll på hesten. Hvis en person er sånn inni seg, så vil det være veldig mange følelser og sånn som vedkommende ikke har kontroll over. Så ifølge psykoanalysen vil det en lystprinsipppedagogikk, barnsrett ansvar for egen atferd og læring, ikke dirigere en lederstil, føre til personlighetsmessige problemer. Manglende utvikling av ego. En nevropsykologisk forklaring på hvorfor en ikke-dirigerende lederstil fører til problemer, er at frontallappene ikke er ferdig utviklet før ca. 25-årsalderen. Da er frontallappene noen kjønnsforskjeller, men det er veldig sent. Det er de som modnes senest i hjernen. Det er blitt kalt hjernens administrative direktør. Og de viktigste funksjonene som dinner hjernedelen, eksekutive funksjoner, det er de eksekutive funksjonene. Altså det er de eksekutive funksjonene som sitter der. Og det har blant annet med langtidsplanlegging å gjøre, ikke korttid. Og det har med regulering av følelser fra det dypere delen av hjernen. Populært kalt reptilhjernen, altså dypere deler følelser. Da ikke disse og denne funksjonen kalles med et annet ord for egenledelsen, altså den indre reguleringen. Da den indre reguleringen ikke er ferdig, så trenger barnet en ytre regulering. Selv om det er store individuelle forskjeller, så trenger gjennomsnittet en mye ytre regulering. Så det vil da være igjen, altså apropos de som har tenåringer, vil jo da kunne se den frustrasjonen tydelig hvor dette her kommer til uttrykk. Hvertfall en måte å betrakte det på, de konfliktene du får da mellom en tenåring, mor og datter eller far og sønn. Hvor det er ikke snakk om å komme med til med fornuften, den fornuftige delen av personligheten, frontallappen er ute av funksjon, kan det nesten se ut som, og det blir bare en krangel. Så det betyr, og vi ser i media, en forklaring på det, min riktig forklaring, er alle de trafikkulykkene du ser blant annet også størst blant 18-19-20-åringer og sånne trafikken. Det handler ikke bare om læring, det handler om at hjernens utvikling overordnet av styringssystemet, administrativ direktør ikke er ferdig utviklet. Så er det noen sånn empirisk undersøkelse for viktigheten av utsett og behovstilfredsstillelse? Har vi noen empiri på det? Ja. Det er faktisk en av de tingene, både nyere og gamle undersøkelser, jeg har bare tatt med to. Jeg har skrevet om flere av dette her. Evnen til å utsette behovstilfredsstillelsen er en sentral faktor som forebygger manglende motstandsdyktighet i forhold til conduct disorders, lav sosial ansvarlighet, ulike typer rusatferd og annen antisosial atferd. Det har en rekke positive egenskaper, det også kunne utsette behovstilfredsstillelsen. Spør en barn i barnehagen, vil du ha en karamell nå, eller vil du ha fire på slutten av dagen? De som velger fire på slutten av dagen, de kommer til å gjøre det bra. Det er litt sånn gåsøren, bare for å illustrere hva jeg mener med de som eventuelt utsetter behovstilfredsstillelsen. Undersøkelser av skoleungdommer har vist at selvdisciplin var høyere korrelert til skoleprestasjoner enn IQ av Seligman, tidligere president i amerikanske klubbforeningen. Det betyr jo at denne egenskapen er svært, svært viktig. Egostyrke og selvdisiplin er litt to forskjellige begreper. Jeg har bare tatt med dette her for å illustrere at det er ikke det samme, men det har spesielt den felles evnen til å utsette behovstilfredsstillelsen. Egostyrke er et mye videre begrep. Hvordan er denne egostyrke utvikles? Ifølge Stenbecker så vil det si å utsette barn til aldersadekvate frustrasjoner. Det betyr at for å utvikle denne egenskapen, så må barn lære å vente til å svare på å bli spurt. Vente med hjelp til læreren av tid. Barn må sitte på stolen i spisesituasjonen, og barn må vente med å drikke vann til friminuttet. Det er ikke intellektuelt vanskelig å vente på tur, men det er emosjonelt vanskelig.
De personer som du kan se som ikke har denne evnen, det kan du se veldig fort i trafikken. Noen ganger så er det situasjonsbestemt og personbestemt. Vi skal fremme én gang. Da tenker jeg vi hopper litt over til lederstil, tenker jeg. Se litt etter i programmet her. Så med dette som utgangspunkt, så er det spørsmålet om hva slags lederstil skal vi velge i oppdragelsen av barn og unge. I forskningen så er det vanlig å skille mellom to hoveddimensjoner. Det er henholdsvis kulde- og varmedimensjonen og kontroll- og ikke-kontroll. Og da får vi fire kombinasjoner av dette. Vi har alt den tillatende lederstil, den autoritative, den autoritære og den forskjønnende. Og dere som har fulgt med en del, vil da se at det er da den autoritative lederstilen som predikerer best resultater av barneoppdragelse. Det er masse data på det. Jeg kan bare vise litt kort. Jeg kunne snakket veldig mye om det. Det er kombinasjon av varme og kontroll som predikerer best resultater, både i skole og hjem. Det var noen kollegaer som var i samarbeid i Bergen, så Bergen kommune sa at de hadde vedtatt en autoritativ lederstil i Bergen skole. Jeg svarte da at man kan ikke vedta seg til det, men man prøver å utvikle det. For det er ikke bare å vedta. Men det var positivt at de vedtatt det. Ta tilbake den første der. Ja. Jeg har bare lyst til å si den tillatende lederstilen litt grann før, fordi det er den jeg mener da er et av problemene som forklarer på dette nivået her noe av problemene vi har i norsk skole. Vi har varme lærere, men vi har da ikke kontroll. Vi har mangel på kontroll. Det denne lederstilen viser seg først og fremst da elever ikke gjør som de voksne sier. Da elevene oppfører seg, så viser de ikke det. Men hva gjør da læreren da eleven ikke oppfører seg når han vokser syv? La oss høre hva elevene selv svarer. Hvis vi kan ta hjelp med denne herre andre her. Jeg skal bare høre et lite klipp på hva elevene jeg ble intervjuet i Sånn er livet en gang, og hva de selv svarer på det. Snakke litt mens eventuelt du får orden på det. Det som jeg sa, den viser seg blant annet da elever ikke gjør det læreren sier. Det som er typisk er at lærere sier i ord hva de skal gjøre, men de følger ikke ordet opp i handling. Eleven går fra plassen ut til landet, så sier læreren at man setter seg, men hvis eleven ikke setter seg, så skjer det ikke mer. Hvis vi ser på Ungdommens råskap, den filmen, så så vi det. Det var elever som sov i timene, det var elever som gikk ut, det var elever som ble slåss i klasserommet. Læreren sier dem, ikke gjør det, ikke gjør det, men det skjer ikke noe mer. Eleven sier i ord, læreren sier i ord hva han skal gjøre, men følger ikke opp i handling. Det er noe av det som er typisk for en tillatende lederstil. Hjemme så vil da en tenåring kunne hjemmene, kunne være som sånn at foreldre ikke vet hvor tenåringen er, hva de gjør for dem, hva de driver med. I skolegården vil du kunne se den tillatende lederstilen i form av at lærere, inspektøren, ikke vet hvor eleven er. De kan gå fritt omkring i korridorer i og utenfor skolen, uten at lærere vet hvor de er. Dermed så blir det umulig å reagere overfor mobbing og andre ting direkte, raskt. Når lærere ikke har oversikt, ikke kan se hvor eleven er, så blir det umulig å reagere da ting skjer.
Så den autoritative lederstilen vil da si at det er denne varmen som skal ligge bak kontrollen. Det er noe av det som er forskjellen. Jeg bryr meg så mye om deg at jeg ikke tillater at du går rundt i klasserommet uten å gjøre noe. Jeg bryr meg så mye om det at jeg ikke tillater at du slåss med andre i friminuttet. Det er det som er hovedhensikten. Og hva slags råd ga jeg da til denne faren og denne eleven som isolerte seg på rommet, den 14-åringen? Han må komme til samtaler hos meg. Uansett, han må komme så lenge at han opplever at kjærligheten er bak denne kontrollen. Våten han tar kontroll på, det er mange måter å si det på, men han må komme uansett. Første gang han kom igjen, så han ikke meg, så liksom, han tok hånda mi sånn, gikk ned sånn, han sa nesten ikke et ord. Han må oppleve at han opplever at faren bryr seg om ham, og at han skjønner at det er til hans egen beste. Det er det som er noe av bakgrunnsfilosofien. Det er ikke så lett å skjønne, fordi at mange barn som har store ansvarsproblemer, de kommer i en veldig vanskelig følelsesmessig forhold til sine lærere og foreldre. Det er ikke så godt å få øye på kjærligheten når det blir store konflikter mellom voksne og barn. Akkurat som det er mellom to par som er i konflikt, selv om de kan være glad i hverandre, så kommer da kjærligheten i bakgrunnen. Så den faren, det er ikke bare å si det, men han må oppleve det på kontoret. Han må oppleve at faren er glad i ham, og oppleve at jeg bryr meg om. Jeg tillater ikke at han skal mislykkes i livet. Han er på vei til å komme helt ut i skråplanet. Og det er ikke bare sånn, det er ikke bare det eksempelet jeg har nå. Sånn solskinnshistorie har det nok av sikkert overalt, mange har. Men nå kan jeg fortelle at han hilser, han ser på meg, blikkontakt i øya. Han står opp tidlig om morgenen, gjør lekser før han går på skolen, spiser frokost sammen med faren, og har gjenopptatt fotballen og er blant de aller beste. Men det hadde aldri gått, hadde han fått lov og tatt ansvar for en egen atferd og egen læring og isolert seg på rommet, så hadde han antagelig kunnet skrudd helt ut, og faren hadde vært hjelpeløs. Men kjærlighet er ikke noe du kan skru av og på som en annen ting. Det er ting som du må få komme i kontakt med, slik at det blir et problem. Akkurat som kontroll også er også ting, og det er måter å ta kontroll på som er bedre. Hvis vi så på den, hvis vi bare tar, jeg tror vi dropper den, ja. Hvis vi bare tar på den tilbake. Hvis vi ser på forskjellen, måter å ta kontroll på i den autoritative autoritære, så er det en vesensforskjell i måter å ta kontroll på. Autoritære måter å ta kontroll på, det er den sinte. Altså, det er sint, nå må dere holde kjeft og holde deg stille og verre ting, både hjem og skole. Og det er den personrettede, altså det er personlig kritikk. Hva er så feil, er det noe galt med deg, siden du ikke vil høre på meg, og så videre. Og det er, som sagt, den altså det skiftende. Altså aggressiv, skiftende. Varianten, det er den autoritære lederstilen. Den autoritative er den faste. Hvis du gjør A, så følger B. Hvis du gjør A, så følger B. Det er rolig og bestemt. Kanskje får vi til prosjektor. Ja, den er det. Nei. Skal vi se. Nå blir det kanskje vanskelig å se det. Ja. Men det er ikke nok å ha en autoritativ lederstil for å utvikle den. Så tre som sagt, i mitt program så går lærerne ett år. Det tar ett år. Det er 4 dagsseminar og 10 videobaserte veiledninger som dette programmet består av. For å utvikle denne lederstilen så er det snakk om å utvikle mer kunnskaper og ferdigheter og emosjonelle faktorer.
For å utvikle kunnskaper og ferdigheter så har jeg basert meg på sosial læringsteori og emosjonelle faktorer på psykoanalytisk teori. Så disse to teoriene er anvendt da på to forskjellige områder. To forskjellige områder, hennes det emosjonelle og det kognitive området. Jeg tenkte da helt til slutt å gi et eksempel. Jeg ser det blir alltid mye man skulle sagt, men for å ta et eksempel til slutt. Skal vi se. Skal se da på det som jeg har gjort, er at de får lærere får eksempler på henholdsvis en riktig og gal læreatferd. Og da har jeg tatt det eksempelet som lærer sier at det er det største problemet, det er å snakke utenom tur. Og før disse situasjonene så får elevene en hjelpeinstruks som sier at jeg spør bare om de sitter i ro og rekker opp handa. Og så får lærerne da, det behøver ikke ta, skjønne disse tekniske tingene her, det bryr vi oss ikke om. Før denne så får de en hjelpeinstruks. Det er fordi at en del atferd er utløsende og ikke styrt av konsekvensene. For å forhindre sånn impulsiv atferd så får de den hjelpeinstruksen. Læreren sier, jeg spør bare disse sitter i ord rett opp handa. Så har vi to atferder, en riktig og en gal. En elev rekker opp handa og venter til han blir spurt og får svaret av læreren. Dette er en riktig læreatferd. Altså positiv atferd blir positivt forsterket til positive konsekvenser. Og så har vi en feil læreatferd. En elev rekker opp handa, men får svare likevel av læreren. Dette er galt. Svarer uten å rekke opp handa, sniker køen atferd. Den fører da til oppmerksomhet av læreren. Og hvis læreren fortsetter å gi oppmerksomhet av og til, selv om eleven ikke rekker opp handa, så vil eleven fortsette med det. Altså atferd som fører til positiv oppmerksomhet fra læreren vil bli gjentatt. Slik at da vil denne eleven, selv om det av og til, og kanskje spesielt da av og til, så vil eleven fortsette å vise denne uønskede atferden. Så det læreren skulle gjøre, det er å oversette denne eleven som svarte uten rekke opp handa, og gi oppmerksomhet da han rakk opp handa. Hvis læreren fortsetter å av og til gi oppmerksomhet til elever som svarer uten rekke opp handa, så vil også andre elever kunne modellere den atferden. En annen elev ser en elev svare uten å rekke opp handa, og det fører til at læreren gir oppmerksomhet, så vil denne eleven også kunne svare uten å rekke opp handa. Og en tredje elev vil kunne gjøre det samme. Og da får vi en spredningseffekt som veldig mange snakker uten å rekke opp handa. Det er da det største. Så det eleven læreren skulle gjøre, det er å overse den uønskede atferden, altså svare uten å rekke opp handa, og gi oppmerksomhet da eleven svarer. Ja, så har jeg da erfart at dette rådet har jeg da gitt lenge før jeg begynte med dette doktorgradsprosjektet til lærere. Og en del lærere synes det har fungert, men en del lærere synes at det ikke fungert. Og typisk da, et eksempel vil da være en lærer. Hvordan fungerte det? Ja, det var sikkert et godt råd, men hun Anne, overfor henne så fungerte det veldig dårlig over seg henne. Ja, hva skjedde, spør jeg da om. Jo, Anne ble veldig lei seg, og hun har det veldig vanskelig, sier læreren. Så vi må være litt fleksible, og Anne har nettopp gjennomgått en skilsmisse, så hun trenger kjærlighet og ikke disse fast, ikke rigide grensene. Vi må behandle elever forskjellig. Jaha. Ok, så jeg deg. Hva gjør jeg så? Det jeg da spør læreren om, tidligere spurt, hva følte du selv da Anne ble lei seg? Hva følte du selv da Anne ble lei seg? Da vil mange lærere som kjenner litt etter kunne si, som mange foreldre vil si også, jeg fikk litt dårlig samvittighet. Aha, kan det være det at lærerens dårlig samvittighet kommer i konflikt med en riktig behandling av Anne? Ja, det kan være. Og da læreren får bevissthet om det, så kan det hende at det kan skje en endring. Men det gjelder intensiteten og varigheten på dårlig samvittighet, om den er bevisst eller ubevisst, det varierer.
For noen så er ikke det nok. Og da handler det utifra psykoanalytisk teori, hvordan har denne læreren selv blitt oppvokst som ikke klarer å overse Anne? La oss si denne læreren som barn selv hadde en mor, som ble fryktelig lei seg hver gang læreren ikke gjorde som hun sa, i lærerens barndom. Hva kan resultatet av den oppdragelsen bli? Jo, det kan bli det at læreren nå i nåtiden reagerer på Anne som han var sin mor i fortiden. Med andre ord, læreren gjør alt hva han kan uten å være klar over en gang, så gjør læreren det som forhindrer han å få dårlig samvittighet. Og det er å svare når Anne rekker opp henne, selv om han ikke rekker opp henne. Og dette skjer ubevisst, og på grunn, hvis det skjer ubevisst, så vil læreren kunne bli en verdensmester og komme en rekke gode forklaringer på hvorfor du ikke skal overse Anne. Da, selv om hun svarer uten å rekke opp henne. I tillegg så vil Anne få problemer med sin, uansett om hun har det vanskelig hjemme etter min mening, så vil hun ha problemer med å utvikle et sterkt ego. Det utvikles da barn utsetter seg for aldersadvokate frustrasjoner som det å vente på tur. Så hun må lære å vente på tur uansett om hun har det vanskelig hjemme. Det må hun få hjelp for uansett hjemme. Men i klasserommet, i den situasjonen, så må læreren overse det. Men da hun rekker opp hånda, så må læreren gi oppmerksomhet. Og så må læreren takle de eventuelle følelsesmessige problemer han har med overskjene. En annen ting er at Anne vil kunne få problemer, ikke bare med egoutviklingen, hvis læreren ikke gjør det. I tillegg så vil Anne antagelig få problemer i forhold til medelever, som synes det er urettferdig at henne får svare. Mange andre her også, hvis vi svarer, får læreren oppmerksomhet. Slutt, så hva er jeg svarte til min datter, hva skulle hun gjøre med denne fireåringen som sto på det der, som jeg begynte også, sa hun, hva skal jeg gjøre for det, ut fra det? Det jeg sier til denne, min datter, er at det du skal gjøre er, du kan velge mellom om du vil gå ned selv, eller så bærer jeg ned. En ting er helt klart, den fireåringen vet, betingelsen er at vedkommende vet hva som er reglene og hva som ikke er reglene. Det er ikke lov, det er forutsett. En autoritær lærer bryr seg om han har forklaringer. Den autoritative lederstilen vet hva som er riktig og hva som er galt. Og du får et valg. Det fremmer internalisering. Du kan velge å gjøre det. Hvis du gjør det, så følger det. Hvis du gjør det, så følger det. Resultatet er at de aller fleste velger å gå ned selv, men ikke alle. Thank you.